Jo, vi har 20 sider. Sånn. Så midten. Vi har gått rett forbi noen diamanter på denne ut. Eller jeg har gått rett forbi noen diamanter. Hva sa du? Jeg har gått forbi noen diamanter. Ok. Fint. Jeg skal glemme ting så fort. Kun husker jeg. Hva fint. Master. Likevel. Da setter man fra diamanter, det er en fordel. Sånn, ja. Rotary master. Wow. Thanks. Ok, Vi trenger en redstone torch. Nå skal jeg ha noe problem med kåldusten. Jepp. Åja, det var 5 diamanter, det har jeg glemt tydeligvis. Siden jeg sitter. Hvordan masserer mye kjappere? Du må aldri ta vekk denne redstone torchen, så Ok. aldri ta vekk. Jeg trenger en til maskin. Advanced maskinblokk. Da Da trenger jeg mer refined iron. Jeg burde Vi burde kanskje bare lage en stack med refined iron. Ja. Jeg får lage en god del. 1, 2, 3. Det er så fint med den her, at du kan putte inn 2 ting. Du kan putte inn bare massakrere alt. Man kan Man kan massakrere 2 ting om gangen. Ta en ting om gangen, men så ta neste. Da må jeg salke snelle. Og skal den den ene kåldusten. Slik. Det er nesten alt sammen 100% gående. Jeg lager en jerndust. Kåldust. Jeg tipper jeg skriver om mitt er fullt av sånne kroner. Så du trenger ikke i den? Jeg trenger mange av de. Don't touch. Jeg leser til hva som trenger kåldust. Det er helt ende på enden. Hvordan det er? Jeg tok opp noen. Hva? Ryggen. Det tok meg en evig til å lage kåldust. De kryper. Jeg elsker virkelig kniven. Skjelettet kan dytte meg. Ja. Så rekker hvem som er best i pulburskyting. Jeg. Den med best våpen. Jeg elsker virkelig dagen. En dag. Kom og se på det. Det er helt fantastisk hvor kjapt den går. Hva er denne? Nå er kniven. Den sjokokjapt. Han er ferdig. Hva i hæ? Ser du? Derfor må du aldri ta vekk denne redstone torchen. Hvorfor det? Hva gjør den? Gjør en styrke? Fordi den gjør sånn at du ser speeden, sant? Han gjør sånn at den ikke går ned. Speeden går opp gjennom hvis han masakrerer noe. Hvis redstone torchen er der, så vil ikke speeden gå ned selv om vi ikke bruker den. Oi, det er en fordel. Den dag vil den gå lynraskt da, helt klart. Ja, han blir kjempekjapt. Han blir kjempekjapt. Jeg må lage refined iron, og du trenger litt for å lage en oppgradering til. Og det er en bedre furnace. Det er sånn som maskerer den her.
Som du ser, selv om det kommer en stek, så vil den fortsette å maskere, for den kan holde 2 stekker. Du kan putte en hel stekk med noe. Ja. Den er mye bedre. Da blir det sånn... Når vi ser dette... Hva er det jeg trenger? Nikolai skal være bra nok. Ok, da skal jeg... Lage meg... Jeg hadde en egen før, så det er ikke. Nei, jeg skulle ta den. Sånn. Ja, nå fikk jeg følelsen. Hvorfor lager du disse her? Lager hva da? Jeg samler. Der oppe. Der. Kanskje du bare skal vise hvordan respiene til tingene. Kanskje vi skal gjøre en tutorial som bare viser bruke R på absolutt alt. Jeg trenger en til stekken noe for å maskere. Jeg er allerede ferdig med stekken. Ok, hiv litt kål da. Eller jern. Jern. Vi gjør en jern. Jern trenger vi hele tiden. Et spørsmål. Hva var det som doblet den der stikken resten? Var det ekstraktor? Det er ekstraktoren. Han er helt Jeg bruker den. I come to use it. Jeg har tenkt å oppgradere den, men jeg må ha mye mer av alle tingene. Ja, jeg tenker veldig mye refined iron til solpanelene. Jeg skal ta lage en bedre furnace nå. Gå inn til Redstone Torch. Ok, det var... Så jeg legger ut i videoen i morgen da. Da er det skole. Og så kopper. Har ikke til skole. Ok, nå kommer vi til å få masse kopper. Good. Ok, da trenger jeg ikke. Jeg bare trykker den da. Sjå. Det er jo nett det samme. Men hvorfor ikke den strøm? Med tomme? Nei. Hei, den har 2%. Nei, det er heat. Nei, det er heat. Det er akkurat sånn det. Ah, ja. Skal vi se. Det skal få strøm. Kanskje det er fordi masseratoren tar alt. Disse andre maskinene tar alt strømmen. Nei, kanskje. For det er ikke dag. Ja, det er helt sikkert da. Vi må vente det blir dag. Da legger vi oss da. Maskeren, den tar ikke strøm. Jo, maskeren mister strøm. Kom igjen, gå og legg oss da. Get in the bed. Jeg må resette, ja. Sånn. Så føles. Trenger vi ikke deg lenger. Ja, nå begynner jeg på strøm. Nå får han pitte lite strøm, kan jeg se. Kan du se den lille strømskålen der? Hvorfor ikke en elektrisk furnace? Den er liten. Trengte ikke denne her? Hæ? Du trengte den? Elektrisk furnace? Jo da. Jeg tror på det. Jeg ikke husker hva. Hva var det? Skal putte en stekk med kål inn i Hva var det trengte elektrisk furnace til Lena? Hvis du bare holder på så er det hva du trenger. Tror du at solpanel fungerer? Ja. Nei, vent da. Nei, det er iron furnace. Nei, ikke solpanel. Det er iron furnace. Ja, da kan vi bruke den noe annet senere. Men med denne her kan vi skaffe oss mye flere solpanel. Jeg har ikke virkelig laget solpanel, det er så mye strev. Ja, men det gjør opp for seg. Ok, jeg kan lage en til... Nei, jeg må ha litt mer refined, ja. En creeper. 6, 7, 8.
Akkurat nå har han bare 23%, så det går litt. Men det går allikevel fortere enn Electric Furnace. Det elsker han veldig masse. Men Red Furnace, den dobler absolutt alt sitt inn igjen. Hvis han smelter for eksempel gjennom til... Hei. Så for eksempel sier du skal smelte jerndøst. Og gjøre om til... for eksempel... Jeg vet ikke. Jern. Så kan du bare sette den inni, og så dobler han absolutt, så liksom gjør det ferdig. Men han lager 2 stykker. Så du får en sånn jerndøst, så får du 2 jernårer. Oi, det var mye kopper. Akkurat det jeg skulle ha nå. Det betydde bare at kopper ble av. Ja, jeg hadde alt på meg. Det er litt mer oppe, men jeg har tatt ut nå. Sånn. Jeg trenger den ene jerntingen. Nå kommer vi snart til å få 2 stekker med jern. Jeg er stekket. Det er ikke bare... Fetting. Nei, det er ikke så enkelt. Du må alltid huske at du være på deg en stekk med kål, for han kommer sikkert til å bli ferdig med kål allerede. Så jeg skal ta protein mer. Ja, han er allerede ferdig med kålen. Ingen overraskelse. Nå er det som fullt strøm igjen, tror jeg. Ja, så vidt ikke fullt. Ok, jeg kommer bort til deg en greie som du sikkert trenger. Ok. Og... der. Vær så god. Takk. Ok, da blir denne inn dit. Man skal ikke sånn halvveis. Ja, han er litt mer halvveis. Sånn, så trenger jeg å putte den inn der. Da må jeg mer. Hva var det jeg skulle gjøre? Det. Så. Nå kan jeg lage ett i sopanel egentlig, men det skal jeg ikke gjøre. Ok, vet du hvordan du lager electronized water cell? Electronized water cell. Nei. Jeg tror ikke jeg forstod engang hva det var en gang. Nei. Jeg trenger det for å lage en bedre ekstrakter. Ok. Jeg tror jeg så mye kåldøst nå. Jeg tror ikke det skal være noe problem. Jeg tror det er mye iron. Det er mye iron og refined iron. Da kommer vi til å lage masse. Ok, Frikka, hva er det du holder på med her da? Og kåldøst? Jeg er ferdig allerede. Jeg skal ta og fylle på, jeg. Nei, jeg kommer ikke på kåldøst. Jeg tror jeg skal bruke iron. Da har jeg tatt ironet. Jeg vil heller putte inn silver. Det har vært masse. Jeg vet det, men iron er mer. Men du, her er faktisk... Gud, Malla. Du trengte jern, sant? Ja. Vær så god. Det er godt for skuret. Jeg tror du henger oppe det skuret.